Eller så ser det mer tøft ut. Ja, da har vi rigget oss opp her nede på Rudskogen og Gatevill nå i helgen. Dette blir dritgromt. Vi har allerede brukt en 8 set med dekk. Været er perfekt. Så nå venter jeg bare på at dere skal komme ned i morgen eller på søndagen og ha det moro sammen med oss. Så skal vi lage et sinnssykt show for dere. Velkommen ned. Det er sånn at man vasker etter seg, altså. Vet du, man aner ikke råd.
er det verre enn å være hjemme, dette her. Slemmet at den ødelegger bilen min. Slemme mannen.